I dag så har vi egentlig tatt deres tilbakemelding sånn fullstendig på alvor og sagt vi vil ha mer om rammeavtaler. Det i hvert fall det dere har sagt. Og det har vi nå viet hele dagen formiddagen til. Vi er tre foredragsholdere i dag. Det er meg selv. Jeg skal innlede kort om rammeavtaler og litt hvorfor og hvordan og kort litt innledningsvis om avropsmekanismer. Og så skal jeg gå gjennom dette med, ikke tolkning, men dette med balanserte kontrakter. Rammeavtaler har liksom alltid vært et tema hvor man snakker om avrop, avropsmekanismer og så videre og så videre. Men det er veldig få jeg har hørt snakke om risikofordeling i kontrakt. Det jeg tenkte at det bør man jo lære seg, eller i hvert fall ikke lære seg, i hvert fall ha et bevisst forhold til. Og det er det ganske mange som ikke har, altså. Det er både oppdragsgiver og leverandører som synder på det. Og det kan komme til å koste uhorvelig mye penger. Bevisst eller ubevisst. Og så har vi med oss Svein Terje. Han har du sett før. Han skal snakke om ja, nesten alt annet. Og det er rett og slett først og fremst dette med lojalitetsplikt, eksklusivitet, og også dette med avropsmekanismer. Svein Terje skal også snakke om dette vi som går på i den grad man er på utsiden av en rammeavtale. Det handler liksom om hvordan man følger opp en rammeavtale. Og avslutningsvis så er det en helt, helt fersk ansatt hos oss, Kristine Farestveit Messe, som skal ta for seg denne nye avgjørelsen, eller som ikke er så ny lenger, fra EU-domstolen. Hvis populære tema, kan en rammeavtale brukes opp? Og det kan den. Forrige gang på konklusjonen. Men det har noe med rett og slett å ha et bevisst forhold til de avtaler man inngår, og ikke minst de avrop man gjør på avtalen. Er det noen spørsmål før vi setter i gang? Det er jo et format som er ganske kjent dette. 2x45 minutter. Pause i forkant. I hvert fall. Oppstart før vi, eller en samling før vi starter. En pause midt på. Og i den grad det er spørsmål, så tar dere enten underveis, eller så tar dere det etter. Generelt, rammeavtaler. Den har dere sett før, og jeg synes det gir på mange måter et ganske godt bilde. For anskaffelsesregelverket er på mange måter bare en litt sånn sær måte for offentlige oppdragsgivere som omfattet anskaffelsesregelverket å inngå kontrakter på. Når kontrakten er signert, og det må den jo være i en anskaffelse, ja vel, da kobler man egentlig anskaffelsesregelverket fra. Så det vi skal snakke om i dag, det dreier seg egentlig ikke om anskaffelser i det hele tatt. Dette er en rammeavtale, altså man signerer en kontrakt. Og så har du da to unntak egentlig, for når man da på mange måter henter inn i en anskaffelsesregelverket, og det er typisk ved rammeavtaler, avrop på rammeavtaler, som er inngått etter anskaffelsesregelverket. Og så har du dette med vesentlige endringer i inngåtte kontrakter, som også er et sentralt tema, som vi så vidt skal touche innom i dag. Men da gjelder på mange måter anskaffelsesregelverket igjen. Men hva er en rammeavtale? Det bør man jo også være seg bevisst. Det finnes jo KOFA-praksis, også relativt nylig, hvor oppdragsgivere mener at de ikke har inngått rammeavtaler. Og KOFA kommer til at jo, men det har dere faktisk gjort, og det er en begrensning på 4 år. Og nå er vi på det sjette, og nå er vi på utsiden av rammeavtalen. Det er eksempler på, og det er også eksempler på det motsatte. Dette er en legal definisjon som står i forskriften. En rammeavtale er rett og slett en avtale som en eller flere oppdragsgivere inngår med en eller flere leverandører, og som har til formål å fastsette kontraktsvilkårene for de kontrakter som oppdragsgiver skal inngå i løpet av en bestemt periode, særlig om pris og mengde. Og det er egentlig de sentrale elementene. En eller flere til formål å fastsette kontraktsvilkårene i en bestemt periode om pris og mengde. Det er legal definisjon på en rammeavtale. Er det ikke en rammeavtale? Ja, så er det en avtale da. Og da er det noe annet. Da er det en enkeltstående avtale som ikke er underlagt begrensningene om
type varighet, for eksempel. Og hvis det ikke er en avtale, altså en gjensidig bebyrdende avtale, ja vel, da det kanskje en gavedisposisjon. Og så vekker man reglene om offentlig støtte, som vi ikke skal snakke om her. Men hvorfor inngår man rammeavtaler? Hvor mange i salen er av oppdragsgivere? Hvorfor bruker man rammeavtaler? Nå står det så mange på tavla, men... I hvert fall hvordan, sånn som jeg ser på det da. Hvorfor bruker dere rammeavtaler? Hvorfor kan dere ikke bare gjøre enkeltkjøp? Er det noen gode svar på det? Jeg kan ta det, ja. Altså. Jeg har jo betalt for å svare. For det første, det er jo fleksibelt. Altså, du vet at du skal ha en rekke innkjøp over tid. Og i stedet for å da måtte gjøre avrop, eller gjøre en og en kontrakt, så sier jeg, ok, jeg skal ha en rammeavtale, og innenfor den avtalen så skal jeg gjøre avrop enten med en leverandør, eller med flere leverandører, over en gitt periode. Det på mange måter en fleksibel måte å gjøre det på, så slipper du å kontakte hele markedet hver eneste gang du skal gjøre en avtale. Og jeg tipper også det å inngå avtaler etter anskaffelsesregelverket. Det er jo, jeg skal ikke si klonete, men det er jo litt tidstyv. Og det å ha en besparelse på dette er jo også en fornuftig greie. Vi har på nåværende tidspunkt, altså inne i en, ikke en offentlig anskaffelse, men vi kunne i prinsippet gjort det også. Og vi har liksom vært inne i to forhandlingsrunder, og siste forhandlingsrunde var rett og slett speed date. Det var dødskult, rett og slett. Det var utrolig... Det ble en sånn ordentlig god buss i det rommet, fordi vi var... Fra vår side så var det 7 mennesker, som skulle da møte 7 mennesker som skulle jobbe med vedkommende hos kunde. Ja, og da var det jo å sette seg sammen og snakke, da. For å få denne her litt udefinerbare kjemien. Var den der, eller var den ikke? Og så kan man jo diskutere hvilket... om det et lovlig tildelingskriterium hadde vært innenfor anskaffelsesregelverket, om det en kjemi hadde vært det. Men som dere kanskje vet, KOFO har jo allerede akseptert smertefølelse hos pasienter ved stikk av sprøyter som et relevant kriterie som kan måles. Så jeg tipper meg kanskje det også hadde vært innenfor da. Ja. Og det er jo sånn at her kan man jo velge om man skal inngå med en eller flere leverandører. Så det er en, på mange måter en ganske god greie, i hvert fall for oppdragsgiverne. Og så har det vært å hagle en del kritikk mot for eksempel Statens innkjøpssenter på disse store nasjonale rammeavtalene. Ja. Du låser jo på mange måter markedet for 3-4 leverandører over en veldig lang periode. Og hvis dette er et betydelig volum, jo disse store statsavtalene faktisk er, og nå foreslås også at kommunene skal gjøre det samme på statsavtalen, ja, da kan man jo i prinsipp legge ned hvis man blir nummer 4 eller 5 i en rammeavtale på 3. Så det skal man være forsiktig med. Den innkjøpsmakten man faktisk som oppdragsgiver sitter med når man inngår den type rammeavtaler. Det er veldig greit å få en rimelig pris og gode betingelser i de 4 første årene, men hvis markedet er borte etter 4 år, så betaler du ganske mye mer i år 50 og videre. Inngåelse, det følger på mange måter av forskriften. Jeg skal ikke si så mye av det om det. Det er rett og slett en offentlig anskaffelse, og det kan gjøres med en eller flere. Når det gjelder avrop, så er det viktig å si, ok, hva er rammene for avrop? Det er inngått først en avtale. Avtalen er inngått etter anskaffelsesregelverket, men du har på mange måter ikke noen rettskrav for å få oppdrag under en rammeavtale, hvis ikke det står eksplisitt. Så når du da skal inn og få disse avropene, ja vel, så må avropet ha grunnlag i rammeavtalen. Og da må du inn og tolke rammeavtalen. Hva gjelder denne da? For eksempel, gjelder statsavtalen på kjøp av IKT-utstyr, gjelder den leasing? Helt konkret spørsmål som jeg har fått inn på kontoret. Mitt svar, dessverre for SE, var nei. Kjøp og leasing er to helt forskjellige ting.
tilbyderen I en leasingavtale noe helt annerledes enn tilbyderen I en produktavtale? Da skulle jeg ha tunga rett I munnen. Så du må rygge innenfor. Og hvis du på utsiden, da, ja vel, så du en ulovlig direkteanskaffelse. Det har vi en haug med eksempler på fra KOFA. Så du på utsiden enten hva angår altså det som faktisk skal kjøpes, eller du på utsiden I tid, eller hvis det går an å bruke opp rammeavtalen du innenfor I tid, men det volumet du har sagt du skal kjøpe, oppbrukt. Ja vel, det da en ulovlig direkteanskaffelse. I tillegg så det da grunnlaget for sanksjoner og overtredelsesgebyr, eller unnskyld, sanksjon gjennom overtredelsesgebyr og eventuelt ugyldighet. Da. Men dette ganske sentralt. Det mange oppdragsgivere, og det også ganske mange leverandører, men først og fremst oppdragsgivere, som inngår rammeavtaler uten å ha et sånn klart bevisst forhold til hva rammeavtalen faktisk gjelder. Bruk eksempler når dere skal sitte og gjøre disse innkjøpene. Det som jeg brukte nå, det ganske praktisk eksempel. En ting et kjøp, en annen ting en leasingavtale. Du kan tenke deg en mindre aktør som omfattet av statsavtalen, ikke har nødvendigvis cash til å kjøpe pølse- og pengeprinsippet, men faktisk må låne pengene gjennom et leasingselskap. To helt forskjellige avtaler. Du ikke enig I det, Sventarie? Enig I det. Ja, så bra. Godt det ikke var bra. Det var ikke noen fire øyne på det rådet, men to par. Jeg skal ikke gå så mye inn I dette. Dette kommer du tilbake til, Sventarie, men dette avrop. Det er først og fremst, da, som en leverandør, så det jo på mange måter etablert et avtaleforhold. Det ikke liksom, det en kontrakt. Og så det sånn, ja, jeg skal ha juridiske tjenester over de neste fire årene, og jeg skal ha det med en leverandør, og heldigvis så ble det Manchene Bresch. Ja vel, fint. Ja vel, da bestiller jeg de avropene. Jeg har vært inne I en sånn case for en ganske svær havn her I Norge. Det var ikke nok juridiske tjenester, og spørsmålet var jo om man hadde spesifisert klart nok da, hva denne avtalen gjaldt, om man var over, under eller over disse beløpsgrensene. Man hadde en leverandør, og spørsmålet var da rett og slett en tolkning av avtalen der også. Så man må inn, spesifisere hva man skal gjøre. Normalt så kan det fort være en telefon, ikke sant? Men det skal jo også være noe notoritet bak dette, ikke innebærer at vi som advokater I hvert fall, vi skriver som regel, eller vi skriver alltid, oppdragsbekreftelser, for å nettopp si, ok, hva det vi har blitt spurt om å gjøre? Og så gjerne også hvor mye dette da faktisk skal koste. Og ikke minst så det en avtale som ligger til grunn for dette kjøpet, og I den forbindelse så må man jo også se på hvilke vilkår det som gjelder for denne avtalen. Det den avtalen, det rammeavtalen som gjelder for dette kjøpet. Det med flere leverandører, så har du to alternativer. Enten så har du eller du har egentlig tre alternativer, for du har en kombinasjonsløsning også. Men hvis du ikke har fastsatt noen ting om en såkalt minikonkurranse, eller tildelingskriterier under rammeavtalen I selve rammeavtalen når du inngår konkurransen, ja vel, da må du kjøre en full minikonkurranse mellom rammeavtalens leverandører. Og så må du velge deretter. Da går kanskje den vinningen litt opp I spinningen da. Når du må ha konkurranser uansett om hvert enkelt oppdrag, og I hvert fall overfor en viss verdi. Alternativet jo å fastsette disse vilkårene I konkurransedokumentasjonen, slik at du da på mange måter kan bruke de leverandørene under avtalen, uten nødvendigvis en minikonkurranse. Det kan gjerne være en prioritering på antallet på leverandører, hvor det som vi ofte ser I helsesektoren, ikke sant? Avtalen med flere leverandører til sykehusinnkjøp, eller ikke til sykehusinnkjøp, men til de ulike sykehusene, eller til forsvar, eller hva det skulle være, hvor man da skal gå etter en bestemt liste. Det kan også være volumangivelse med videre, som Svein Terje vil komme tilbake til etterpå. Kan jeg spørre om avropere? Åh, varsågod. Må alle avrop gjennomføres I dette elektroniske verktøyet? Og så uavhengig
Nei, det må du nok ikke uten at du skal svare helt sånn sikker på det. Har dere noen klare svar på det? Jeg tror ikke det, men det liksom... Det skal vi få undersøkt, men altså type en enkelt altså en rammeavtal med en leverandør. Der er det enkelt å ringe eller sende en e-post og få et oppdragsbekreftelse tilbake. Men hvis det en minikonkurranse mellom rammeavtalens leverandører, om det forpliktet å gjøre det, jeg litt usikker på. Det kan jeg sjekke for deg. Men det jo en fordel med å gjøre det. Hele formålet jo å forenkle prosessen. Og det med både meg selv og andre, så forenkler man den prosessen betydelig. Men la oss sjekke opp det, så gir vi deg et svar etterpå. Eller ikke bare der, men resten også. Det noen flere spørsmål til liksom de grunnleggende tingene knyttet til rammeavtaler? Det en sånn enkel introduksjon, egentlig. Jeg synes det mer interessant, da. Mer interessant, jeg liker interessant dette, men å se på balanserte kontrakter og risikoppdeling. Det kommer altså så mange kunder som har signert kontrakter. For eksempel på leveringsgrad 98,5%. Altså du søker liksom, og hvis du under 98,5% på leveringsgrad, altså du forsinket, det vel så grunnlag for oppsigelse. Så kommer oppdragsgiveren og sier, her man under 98,5%, vi vil gjerne si opp avtalen, og så har gjort masse investeringer. Man klar over når man signerer en avtale at man faktisk har påtatt seg en forpliktelse ikke kommet for sent i mer enn 1,5% av leveringen sine? Man klar over når man inngår avtalen i norske kroner og har leverandøren sin, underleverandøren sin, i dollar, at man tar en syk valutarisiko? Det kom en kar her for noen år siden, når dollaren var rett i bakken, skulle levere til Avinor. Altså der, vi snakker nesten 1 million om dagen, ikke sant? Hvor det bare... Og da er det spørsmålet, ja, kan vi reforhandle disse avtalene? Som et utgangspunkt så kan du ikke det. En avtale mellom profesjonelle parter. Og i så måte så er terskelen ganske høy. Etter norsk rett, for å reforhandle den type avtaler. Sånne helt konkrete eksempler som man bør tenke litt på. Da. Men balanserte kontrakter. Det er også et... hvor mange av dere er bevisst på av oppdragsgiveren i salen at nå må jeg finne frem den standarden som gjelder for denne bransjen. Og så må jeg gjøre noen endringer. Og så blir det nok bra. Altså, bruker dere balansert kontrakter? Jeg vet at for eksempel bygg og anlegg, da. De bruker jo NS-ene, altså de norske standardene. Eller NKT-en. Men er det noen grunn til at Bane NOR skal bruke NTK-standarden, mens Statens Vegvesen for eksempel skal bruke NS-ene? Jeg har ganske nylig bistått en entreprenør som sa, det her gidder jeg ikke med, nå orker vi ikke. Det var en kontrakt til 5-6 milliarder kroner, og selv om vi ikke var enige av kostnadskomponenten, så skulle vi utføre inntil 25% av kontraktsarbeidet. Omtvistet kontraktsarbeid, uten å få betalt for det. Altså, da snakker vi om at vi skulle finansiere 1 milliard, ikke sant, i markedet. En kjempekostnad. Så her er det er ganske mange spennende problemstillinger. Tenker dere over, for eksempel, og nå utfordrer dere igjen, tenker dere over at man har et endringsregime i kontrakten, hvor hvis du er bevisst i endringsregimet, får en betydelig adgang til å utvide kontrakten og gjøre vesentlige endringer? Det en ting man må tenke litt igjennom, da. Når man inngår kontrakter. Hva mente du med det? Ja, altså typisk, et helt konkret eksempel. Når staten gjorde innkjøp av tjeneste i hurtigruten, da, eller sjøtransport langs kysten, så hadde jo staten noen endringsmekanismer i denne kontrakten sin.
Saken endte faktisk i EFTA-domstolen. Det var jo slik at straks etter man inngikk kontrakten, så reduserte man fra 11 til 10 skip i produksjonen. Man fikk kompensert økte NOx-avgifter, og så fikk man samtidig også kompensert økte drivstoffavgifter. Uten at den type kompensasjonsøkning var regulert i kontrakten, altså type indeksjustering og den type ting. Hadde det vært i kontrakten, så ville ikke norske myndigheter blitt dømt da, til å kreve tilbake 125 millioner kroner fra Hurtigruten. Men da hadde det vært på innsiden av kontrakten, og da hadde man på mange måter brukt den. Samme med bygg- og anleggskontrakten, så har det et kjempe endringsregime. Det på mange måter tar høyde for dette. Så her er det en rekke elementer som man som oppdragsgiver bør, og ikke minst leverandør, bør tenke igjennom. Er det virkelig verdt å ta denne risikoen for denne kontrakten? Tjener jeg penger på dette? Eller hvis risikoen slår til, så har man en kjempeutfordring. Dere ser jo i bygg- og anleggsbransjen i dag, det er svært få marginer, ganske mange konkurser, og masse tvister med Statens vegvesen. Hvorfor er det det? Det kan man jo spørre seg om. Men det har noe, tror jeg, med kommunikasjon og balanserte kontrakter. Yes! Jeg synes det er ganske godt begrep da. Symmetrisk risikofordeling. Er det noen grunn til at leverandøren kan si opp umiddelbart? Oppdragsgiver kan si opp umiddelbart uten saklig grunn, mens leverandøren kan si opp med 3 måneders varsel. Hvor er balansen i det? Og da tenker jeg ikke balansen utelukkende på den klausulen, men balansen totalt sett i kontrakten. Det innebærer økt risiko. Og hvis man setter en sånn klausul inn i kontrakten, så må man jo akseptere en høyere pris også. Men det gjør man jo sjelden. Ja. Så vi skiller mellom symmetrisk og asymmetrisk risiko. Symmetrisk, da tar man del av nedsiden, og så tar man del av oppsiden sammen. Asymmetrisk risiko, så tar en av partene hele oppsiden, eller store deler av den, mens en av partene tar betydelig nedside. Og det er den risikofordelingen. Som sagt, jeg kan ikke si det nok ganger. Les den kontrakten grundig før dere signerer. Og hvis det er ting dere syns er vanskelig å akseptere, og dere er i en konkurranse med forhandling, ta det opp med oppdragsgiver. Og er det ikke en konkurranse med forhandling, ta det i hvert fall opp i en Q&A-session før tilbudsinnlevering. For det kan være andre også som sliter med akkurat det samme. Jeg ser ofte dagbudsklausuler. Dagmulsklausuler. Det er jo ofte sånn at man har en, jeg håper å si en promille, jeg skulle ønske det var tilfelle, av beløpet, begrenset opp til typisk enten kontrakts- eller forsinkelsens verdi, eller lignende. Dette er altså ting som man må se på i forbindelse med innkjøp. Kan forhandles på som regel. Prøvetid. Det er jo også utfordrende. For eksempel, altså ofte så er det jo viktig å ha en prøvetid for oppdragsgiver, for å se om det er et nytt forhold. Ja, det funker delvis, det funker ikke. Men det kan jo også være at den prøvetiden er urimelig kort. Alternativt kan den være urimelig lang. Avhengig av hva man selvfølgelig skal levere. Så her er det noen elementer som man bør se. Og det her er jo det viktigste. Hva skal kjøpes? Eller ikke kjøpes? Er det et tjenestekjøp
det produktkjøp? Det en leasingavtale? Eller hva det nå som skal inn? Sørg for å få det spesifisert opp. Og hvis det ikke er klart hva som skal leveres, for deg som leverandør, ja vel, så har dere en mulighet, eller to, enten å stille spørsmålene, alternativt å ikke levere. Dere med på dette? Og jeg har vært borte et par sjakker i min karriere, heldigvis. Hvor man har stått i retten og tvistet om omfanget av levering. Var nå skolekjøringen man skulle utføre med eller uten handicapkjøring i egen taxi? Kollektivanbud i fylkeskommunen i Norge er utfordrende. Der er det sånn at det er fylkeskommunen som står for innkjøpene av transporten av skoleelever. Og så hadde du da fritt skolevalg, hvor da elevene kunne gå i nabokommunen eller ikke. Så er det noen som gjør det, og så er det noen selvfølgelig som har spesialskoler, hvor man er funksjonshemmet og må gå på den spesialskolen. Det hadde en kostnad for leverandøren. Åpenbart å kjøre dit. Og så kom man opp og skulle få fakturaen sendt, og sendte fakturaen. Nei, det var kontaktet. Ja vel, da ble det en tvist i domstolen. Dette er sånne ting som man burde jo sett på forhånd. Spør du meg da? Jeg er kanskje litt i overkant interessert i detaljer. Jeg vet ikke. Betalingsforbindelser. Jeg tror det er ganske mange leverandører i salen her som er på grensen til å drive finansieringsvirksomhet, som er konsesjonspliktig, med lange ledetider på betaling. Jeg ser ingen grunn til da, at ofte så skal det være 90 dager faktura. Og bruk som oppdragsgivere og leverandører, det er som et forhandlingspoeng. Jeg gjorde det på vegne av en oppdragsgiver for ikke så lenge siden, så spurte jeg, er det noen prisøkende elementer i denne konkurransen? Er det noe risikoelementer eller betalingsbetingelser i denne konkurransen? I dette konkurransegrunnlaget eller kontrakten? Som medfører at dere må øke prisene. Identifisere det. Og komme tilbake med et nytt pristilbud. Dette var et av elementene. Det var ingen grunn til at man skulle ha 45 dager betalingsutsettelse. Man kunne gjerne fakturere på 15 og få det betalt også. Det verste var den saken selvfølgelig at vi reduserte til 15, så ble det ikke noe rimeligere pris. Da føler man det litt lurt. Men da tok man selvfølgelig inn i en sak, du, her er det et tillitsforhold. Her fikk dere på mange måter tilbudet. Vi forventet en rimeligere pris. Ny runde, og så kom prisen. Så det er dette med betaling. Dette med risikofordeling har jeg snakket om. Så er det sånn, hva skal man betale? Selvfølgelig penger. Håper at det ikke er noe annet. Men hva med fastpris? Det skjer jo fra tid til annen på tjenestekjøpet i hvert fall. For bygg- og anleggskontrakter så er det jo ofte at man priser bygg- og anleggsentreprisen. Og så har man regningsarbeid på siden, som ikke var en del av anleggsentreprisen. Og da er det jo ekstremt viktig å finne skille mellom hva er omfattet og hva er ikke omfattet. Hva kan gå på regning og hva kan ikke gå på regning. Det er det jo. Og hvis det er uklart, så må vi snakke sammen. Vi ser ofte, og det er ikke dette som er, nå skal vi snakke om vår erfaring, men dette viser at det er en del tvister oppi dette. Det er ikke tvister, men utfordringer som endrer fra tid til annen tvister. Dette med lange betalingstider snakket jeg så vidt om. Men indeksjusteringer
Er det rimelig at vi som advokatselskap til en statlig leverandør skal ha en 4-årig fastpris uten mulighet for justering? Noen nikker, ja, selvfølgelig er det rimelig. Jeg mener at det ikke er rimelig. Altså, er det rimelig? Nei. Det er jo ingen... Normalt så har vi jo KPI-justeringer. Vi har valutajusteringer. Så kan vi jo godt si, ok, jeg sier ikke at det er enten eller, men her kan det være både og. Det innebærer at man må tørre å snakke sammen. Og så er ikke dette er utfordrende for oss å gjøre, for eksempel for legemiddelindustrien. Da. Ikke altså legemiddel- og medisinsk-teknisk utstyr. De aller fleste leverandørene, de er egentlig bare sales reps for utenlandske legemiddelselskaper eller produsenter. De har alt av interne avtaler i utenlandsk valuta, og de aller fleste kontraktene i norsk valuta. Og så er det ikke sånn, nei, dere tar valutarisikoen, eller ikke gjør det. Hva med en prosentvis økning? Jeg tar deler av nedsiden, men vi kan også avtale at vi skal ta oppsiden. Så vi får en mye mer sånn fleksibilitet i dette. Og så har, vet jeg, offentlige oppdragsgivere behov for forutsigbarhet. Fordi de er innenfor noen budsjettrammer. Det er full forståelse for. Nå handler det om å se litt i det lange perspektivet. Og faktisk være inne sammen med en leverandør og se på vedkommende leverandør, tror jeg er som en samarbeidspartner. Det skal være noe merverdi i disse kontraktene for begge parter. Er det merverdi i disse kontraktene for begge parter, og føler man at man får noe igjen, så blir ofte leveransen, om det er et produkt, eller en tjeneste, eller en serviceavtale, ofte bedre. Er det noen kommentarer? Kjenner dere det igjen, da? Nei, jeg vet ikke om jeg skal stille spørsmålet, men jeg kan gjøre det likevel. Hvor mange av dere har signert en avtale uten å lese den? Skal dere det? Skal vi gå videre? Hvor mange av dere har signert av en avtale uten å lese mer enn forsiden? Ja. Det er jo... Jeg tror ikke på dere, for å si sånn. For jeg ser ganske ofte at hvor mange av dere har... Og jeg har nevnt dette i dette fora før, men... hvor det er en konkurranse med forhandling, og det kommer et avtaleutkast fra offentlige oppdragsgiver, eller i og for seg privat, for den saks skyld. Men privat så er det ofte liksom invitasjon til forhandlinger. Men hvor man ikke har hatt det hensikt å forhandle på avtalen, tenker jeg. Så var jeg heldigvis så fikk jeg lov til å være rådgiver på dette selskapet i andre saker. Og så kom de frem med mer at denne saken var oppe. Og så spurte jeg, har dere et hensikt til å forhandle på denne avtalen? Nei, de hadde egentlig ikke det da. Kan jeg få lov til å lese gjennom denne avtalen for dere? Altså, hva har dere liksom av bakenforliggende avtaler? Og det viste at det var en kjemperisiko mellom hva de faktisk kjøpte inn og hva de skulle levere. Det endte med at de måtte ha to forhandlingsrunder for å, en, klargjøre hva de faktisk skulle være forpliktet til å levere, og to, så måtte de også tette det gapet mot underleverandørene dine, som jeg kommer tilbake til. Mislighold. Kontraktsbrudd. Jeg skal ikke si så himla mye om hva det er og hva det ikke er, det kjenner dere til. Men det er viktig å få lest misligholdssanksjonene. Veldig ofte så spiser en unødvendig høy dagmulkt spiser opp fortjenestemarginen deres. Og er det risiko, stor risiko for manglende leveranse, så må dere i hvert fall sørge for å se på dette med dagmulkt. Og hva er det vi har da? Av såkalte, det blir juridisk da, misligholdsbeføyelser. Jeg skal bare se hvor lang tid jeg har igjen. Kan jeg merke at man blir litt sånn ivrig her.
Det er god tid. Så har vi avhjelp. Det liksom det enkleste. Utbedring, retning eller omlevering. Prisavslag. Erstatning. Der. Heling av kontrakten. Det jo litt utfordrende. Litt avhengig av hvilken type kontrakt det. Men vi ser også anskaffelsesregelverket ved brudd på anskaffelsesregelverket, så ser man det fra tid til annen ugyldighet. Og jeg må jo si, det verste eksempelet var jo Herøy kommune. Jeg vet at ikke de her i dag, så jeg kan harselere med det heller. Men de endte jo opp med å ha noen omsorgsboliger som skulle bygges. Det var liksom noen malingsstrøk, for å sette det litt på spissen, som sto igjen. Og kontrakten da var inngått uten eller var inngått i utenfor anskaffelsesregelverket. Eller ikke tror jeg i hvert fall anskaffelsesregelverket. Og man endte opp med å få ugyldighet på kontrakten. Så fra da nå og fremover. Fikk det innebære at de siste arbeidene, det var ikke oppdragsgiver, det var ikke leverandøren forpliktet til å levere. Det kostet jeg vet ikke hvor mange millioner, men et godt sted inkludert saksomkostninger og alt for to instanser. Jeg tror det var oppe sånn 15-20 millioner kroner. Det da. Men det liksom den anskaffelsesrettslige konsekvensen. Men heving her, heving innebærer at ytelsen skal tilbake. Ikke sant? Og har man for eksempel da, som oppdragsgiver har en hevingsrett, det vil man normalt alltid ha, hvis det ikke er liksom, hvis det er vesentlig avvik. Enten et enkelt eller samlet, og enten med en gang eller fremtidig, så er det jo et spørsmål, hva er vesentlig? Altså et spørsmål her. Det er jo ting man må, skal man inn og spesifisere vesentlighet, eller skal man ikke gjøre det? Ofte kan det være fornuftig. For oss så er det viktig at dette leveres på tid, og på kost, og en overskridelse av eventuelle milepælsplaner vil være vesentlig mislighold. Da det ikke noe diskusjon da. Når man var 14 dager etter, eller en måned, eller hva det skulle være, da har man utgangspunktet rett til å heve. Sier man ingenting om det i kontrakten, og bare henviser til at et hvert vesentlig mislighold medfører heving, ja vel. Da er det kanskje noe mer, hva skal jeg si, fleksibelt, men også noe mer usikkert. Jeg vet ikke, Sventeren, om du har noen refleksjoner rundt dette. Det handler også om hvilken posisjon man faktisk står i. Da. Og her er det også spørsmål som dere kan, for det jeg opplever ofte, det er jo at leverandørene og oppdragsgiverne, de har stor grad av fokus på hva som skal med i tilbudet. Det er stor grad av fokus på anbudsdokumentene og mindre fokus på selve kontrakten. Og så er det kontrakten som regulerer forholdet mellom dere når kontrakten er signert. Da kobler du egentlig vekk det prekontraktuelle eller den anbudsrettslige siden av det. Da er det kontrakten som regulerer det. Og hvis man ikke har regulert den kontrakten skikkelig, så blir det ofte et ganske uggent forhold. Det var spørsmål fra Sal. Ja, så du kan jo i prinsipp gi det på ubestemt tid, men normalt så er det en tidsramme på det. Og hvis det ikke er en tidsramme på det, og du er leverandør, så vil jeg i hvert fall sagt her må vi cappe ansvaret. I prinsippet gjør det, ja. Hvis det da ikke er cappet, altså er ofte cappet, så er det begrenset, når jeg sier cappet, så ja, det er begrenset da, til en prosentvis eller promille andel av selve forsinkelsen, og så er det normalt også i tid, og det kan også ofte være i totalt av kontraktens lengde, ikke lengde, men beløp. Så et konkret eksempel,
Ofte vil det være sånn at det viktig å få en god oppstart for å holde frekvensen. Altså for eksempel Sporveien her i Oslo, de kjøper noen nye trykker. Eller skal kjøpe nye trykker. Og der var det jo sånn at der var det jo sånn ganske klart regulert at dersom du nådde makstaket på dagsbøter, så var det vesentlig mislighold. Ja. Og det og skjedde det tidlig i kontrakten, så skjønte man at her hadde man med en leverandør man ikke kunne stole på. Det var viktig for Sporveien å kunne, hva skal jeg si, ha trygghet for at dette prosjektet var på tid og på kost. Og hvis du da får forsinkelse og ikke får vintertestet, som de nå skal gjøre i vinter, hvis du ikke får vintertestet disse spanske trikkene i den norske snøen, ja vel, så må vi utsette det et år til. Så det var helt avgjørende på Sporveien at disse kunne leveres med vintertesting nå i vinter. Som et eksempel. Da har gravd opp hele byen i seg, men hvor mye testing er, vet jeg ikke. Yes. Yes. Espen, jeg tror vi hadde en kommentar, for da klarer jeg ikke å... Det har du. Ja, det har jeg. Bra. Jeg bare tenker det veldig viktig, og det eksempelet med dagbot... Det er beskjeden. Ja, det eksempelet med dagbot er jo veldig bra. Jeg tror det er veldig viktig å se disse tingene i sammenheng. Så en veldig streng dagbotbestemmelse, vi står midt i et stort anbud nå. For du har en veldig streng dagbotbestemmelse, veldig høye krav til leveringsgrad, og det er jo en veldig stor leverandørrisiko. Og på den andre siden, og da trenger du en sikkerhetsventil, og sikkerhetsventilen er jo gjerne at ja, hvis du oppstår hendelser utenfor kontroll, eller hvis det oppstår en force majeure-situasjon, da slipper du fri. Selv om det er høy leveringsgrad, selv om det er dagbot. Så er problemet at force majeure er ikke definert. Så du har da en veldig høy leveringsgrad, du har en veldig høy dagbot, men du har ingen definisjon på sikkerhetsventilen. Så jeg tror det er et veldig godt poeng, eller et veldig godt eksempel av Espen dette med dagbot. Du må se disse tingene i sammenheng. Hvis du gir en veldig streng risikoregulering for leverandøren, så må du også åpne for en ventil, en utgang. Jeg tror ikke jeg skal nevne det samme eksempelet, men jeg har et tilsvarende eksempel. Men der kanskje hvor... vi jobber på samme sak? Ja, vi jobber sammen. Ja, gjør det, altså. Nei, men jeg tror det er samme leverandør, faktisk, men to forskjellige saker. Hvor det kom til tvist, hvorpå dette helseforetaket, da vet vi hvilken bransje vi er i, da skulle få levert, og det kom for sent, på grunn av manglende leveringer fra USA, og så ble det selvfølgelig dagbøter, ikke sant? Og så ble man enige om, ok, vi stopper dagbøtene, og så må vi bli enige om at vi skal ha en leveranse. For dette var viktig for sykehuset. Og i den forliksavtalen da, som inngås mellom leverandøren og sykehuset, så har man fremtidig leveranse. Men da var det såpass smart tenkt av den juridiske rådgiveren som hjalp denne leverandøren, at vi må jo på mange måter si noe om sikkerhetsventil. Når er den gjelder? Når er den ikke gjelder? For med litt kjennskap til det norske sykehusvesen, så vet man at det er betydelig grad av omorganiseringer. Og det legges ned avdelinger her for å flyttes dit, og så videre, og så videre. Og dette var leveranser til ulike avdelinger innenfor de ulike sykehusene, så da var det fritt frem da, liksom å omorganisere. Skulle det da gjelde, og eventuelt hvilke konsekvenser det var. Så her handler det om å være på ballen og se den risikoen som faktisk er der. Men her er det, faktisk si, utfordrende fra tid til annen å ha liksom det fulle bildet her. Men det viktigste spørsmålet dere må stille dere, er jo, eller er det en risiko her? Og dere må være i stand til å forstå risikoen. Og så ikke minst, hva er sannsynlighet for at denne risikoen inntrer? Den kan være stor hvis du har liten kontroll på oppfyllelsen. Da. Jeg har vært på saker litt noen år siden nå, da, men det var Forsvaret med det, som skulle kjøpe frisk frukt. Og da kommer eksempelet mitt med leveringsgrad. Da. Altså, 98,5% av den frukten som skulle leveres, den skulle være ikke på tiden, men den skulle være feilfri. Altså, grossisten som skulle levere det, hadde ikke produsert frukten. Han hadde en underleverandør til å transportere den. Hadde ikke avtale med produsenten. Hadde ikke avtale med transportøren.
som den frukten gikk I bakken på E18 spilte liksom ingen rolle for transportøren, men det hadde da en betydelig konsekvens for denne aktøren. Da. Og hvis forsvaret ikke aksepterte den frukten fordi det var noen brune flekker på eplene, dette som du skjønner noen år siden, det aksepterer man I større grad I dag, ja vel, så var det ut, og så talte man opp. Og så kom bøtene. Det handler om å håndtere risikoen. Altså hvis du selv kan kontrollere den, så har du også bedre mulighet for å, hva skal jeg si, håndtere og sannsynlig om den faktisk kommer til å slå til. Da. Så det litt, det greit å tenke på. Har du noen som klipset, eller det bare inn I mitt hodet? Noen spørsmål? Nei? Fint. Jeg tenkte at vi skulle avslutte dette med balanserte kontrakter. Formålet vårt var egentlig bare å vekke dere litt. Komme med en rekke eksempler. Det var ikke sånn at nå skal dere lære hvordan disse kontraktene balanserte. Sørg for, vær så snill, les kontraktene. De uklare? Still spørsmål. Og så det liksom et hjertesukk fra en advokat som jobber mest med leverandører. At når man får svaret tilbake fra oppdragsgiveren, så bare ja, se punkt 5.4 I konkurransegrunnlaget eller I kontrakten. Så tenker jeg bare, ja, men det var jo akkurat det jeg spurte om. Så da går vi I sirkel. Det liksom et spør, dere I tvil? Avklar risiko. For det nytter I svært liten grad å komme I etterkant og si, men dette var jeg ikke klar over. Alle som sitter I salen her, I deres jobb, profesjonelle parter. Og terskelen for å gjøre om disse avtalene I etterkant, hvis de ikke avtalt, skyhøy. Du med på det? Det var fredagens... Greit. Vi har sett på kort om rammeavtalene. Vi har også sett kort på dette med balansert kontrakt og risikofordeling. Vi har sett på misligholdsbeføyelser. Det jeg skal se på nå, det litt endring I kontrakten eller bestilling. Litt I oppfølging av det som du, eller det som jeg sa du spurte om. Ja. For det første så kan man gjøre endringer I inngåtte kontrakter. Det på mange måter en sånn misforståelse. Altså partene enige, så kan man gjøre endringer I inngåtte kontrakter, men hvis partene uenige om endringene, så ikke det mulig. Så har du da begrensning på hva som en vesentlig endring I anskaffelsesrettslig forstand. Typisk kjernen I dette med vesentlig endring. Det å skyve risiko fra den ene parten over på den andre, og da gjerne fra den private over på den offentlige, og den offentlige skal akseptere det. Det kan godt være leverandører der ute som har gjort denne risikoanalysen og sagt, nei, dette var ikke noe for oss. Risikoen for høy. Og sagt, fint, men da går vi bare videre til neste. Og så viser det seg at I forhandlingene, eller etter man har inngått kontrakten, så gjør man de endringene likevel. Da ville den opprinnelige deltakeren vært med, og vi har fått mer konkurranse. Det på mange måter tanken, at man ikke kan gjøre vesentlige endringer I inngåtte kontrakter. Og det her, det poenget kommer inn, hvis du har endringsmekanismer I kontrakten din, typisk enhetsene, altså norske standarden, eller I andre avtaler som sier noe om prisjustering, som sier noe om valutarisiko, som sier noe om risikofordeling, hvor man sier at den ene parten, hvis det inntrer, ja, så blir det sånn. Alternativt at vi kan også bestille mer, hvis det behov for det, innenfor en viss ramme. Da har man på mange måter hatt konkurranse om den kontrakten, og da har den leverandøren som gjorde risikoanalysen sin, også tatt med seg de mulighetene for å gjøre endringer underveis. Og da han kanskje med likevel.
Og da blir det ikke en såkalt vesentlig endring av inngått kontrakt. Det blir en endring, men endringen ikke vesentlig. Det dere skal få med dere herfra, det i utgangspunktet at dere må være bevisst på det et større prosjekt, leveranse, hvor det sannsynlig for at det kan komme endringsarbeider eller endringsordre. Sørg for å bygge inn et endringsordre-regime, så det, jeg skal ikke si home free, men så handlingsrommet under anskaffelsesregelverket, det større enn det ville vært i fravær av et sånt regime. Det var mitt eksempel med Hurtigruten i sted, og man kunne nevnt mange eksempler fra bygg og anlegg og andre bransjer. Det noen av dere som har vært inni denne type diskusjoner med oppdragsgivere, eller oppdragsgivere som har vært inni denne type diskusjoner? Nei, dette en vesentlig endring, så det kan de ikke gjøre. Det skjer ganske ofte. Og i de tilfellene så det utrolig deilig da, å få lov til, det den grad man tenner på sånn selvfølgelig, å få lov til å peke tilbake på en endringsklausul som håndterer den situasjonen vi nå står oppe i. For det liksom terskelen høyre, nei det går ikke. Nei, det vil vi ikke. Det kan vi ikke gjennom på anskaffelsesregelverket. Men har du ikke den, holdt jeg på å si, det rotfestet da? I den endringsklausulen så har vi en større utfordring i kontraktsfasen. Det siste punktet det andre jeg også nevnte i forhold til det man i bygg- og anleggsbransjen kaller for såkalt hoppeplikt. Man enig om at det et arbeid som skal gjøres, men man uenig om konsekvensene, særlig kostnadskonsekvensene av det. Da sier jo den norske standard, ja, men da skal du gjøre inntil 25% før vi også enige. Og det gjør at ganske mange utenlandske leverandører ikke interessert i det norske markedet. En ting disse build, design and build-kontraktene, hvor du på mange måter får pengene når det ferdig, eller løpende underveis. En annen ting disse større OPS-kontraktene, hvor du får finansiering over 20 år. Altså den potensielle 25% finansieres i et marked. Og det har en kost som utlendingene veldig ukjent med. Jeg nevnte så vidt dette med underleverandører, eksempelet mitt med frukt til forsvaret. Her har dere på mange måter den satt opp. Selv om du har en underleverandør, så du ikke ansvarlig for underleverandøren. Så du nettopp det. Du ansvarlig for underleverandøren din. Og det ikke så alt for ofte at underleverandøren, eller at oppdragsgiver kan gå direkte på underleverandøren. Så her man altså i en situasjon hvor du ansvarlig for underleverandøren din. Og det viktig å huske på, særlig den situasjonen her, hvor du på mange måter kan havne i en ordentlig skvis, da. Superskvis, rett og slett. Hvis du ikke har kontroll på leverandørkjeden din. Jeg som leverandør A leverer til oppdragsgiver. Det en viss kost og en viss risiko. Ansvaret mitt cappet til 50 millioner. Mens på de som leverer til meg, der kan jeg ikke føre dette ansvaret gjennom. Og det som i litt sånn større kontraktsforhold, i og for seg er det relativt enkelt også, så bør ansvaret plasseres der hvor ansvaret hører hjemme. Men det ikke alltid som skjer. Og det innebærer at man som leverandør får en betydelig risiko, som helt unødvendig, for at man ikke har tatt jobben med å forhandle med underleverandørene sin. Og det greit å ta med seg. Dette et prinsipp som kalles back-to-back. Man skal egentlig bare snu seg rundt, og så har man... Jo, jeg ser, jeg forsinket. Det mitt ansvar. Det ditt ansvar i vårt kontraktsforhold. Få pengene. Fint, det vel, greit. Her de. Problemet at, jeg opprinnelig ansvarlig for dette. Det ikke min skyld, men jeg må jo betale. Og så har du ingen å snu deg til. Da ryker dekningsbidraget.
Og det ryker fort. Det var vel i korte trekk det jeg hadde tenkt til å underholde dere med her. Yes, da tror jeg vi begynner. Da skal jeg prøve å ta opp ballen der Espen slapp. Første tema, lojalitet i kontraktsforhold. Eller lojalitet i rammeavtaler spesielt. Hva er det som er spesielt for lojalitetsplikten i rammeavtaler, bare for å liksom sette tema? Lojalitetsplikten kommer jo på spissen på en del områder innenfor rammeavtaler. Det første er jo eksklusivitet. Er dette en eksklusiv avtale? Er det en forventning hos den andre parten at dette skal være kun meg og kun en leverandør i avtaleperioden for et visst volym? Det andre er volumangivelser. Hvor realistisk er dette volumet? Hvor bindende forpliktende er dette volumet? Vi kommer tilbake til denne EU-dommen om å bruke opp volumet. Men volumangivelser og lojalitet, det er en spenning innenfor tema rammeavtaler. Og det tredje, det er adgang til å kjøpe utenfor rammeavtalen. Hvilket behov er det hvis det kan være et endringsbehov hos oppdragsgivers side, typisk IT-kontrakter? Du ser at det var ikke akkurat det jeg spurte etter, som jeg egentlig har behov for i dag. Må jeg forholde meg lojalt til den leverandøren som skulle levere ABC, når jeg egentlig trenger det? Det er et vanskelig spørsmål, og det reiser spørsmålet om hvor langt rekker lojalitetsplikten innenfor rammeavtalen. Og det er også behov for endringer. De to siste tingene henger jo sammen. Men i en lengre rammeavtale særlig, vil det ofte være et ganske stort behov for endringer underveis. Og det kommer opp en del spørsmål om det på slutten av Espen sitt innlegg. Hvor sterkt er, eller hvilket mulighetsrom er det for å gjøre endringer i rammeavtaler, og når kommer den i konflikt med lojalitetsplikten? Og da er jo liksom det åpenbare spørsmålet, ja, hva er lojalitetsplikten da? Lojalitetsplikten er et rettslig begrep, det står ikke i noen lov, det er det vi kaller, for å snakke litt juss, et ulovfestet prinsipp, altså bare en etablert sannhet som er etablert av domstolene. Min kollega Håskjold, Erlend Håskjold, som har skrevet bok om dette, han kaller det det tredje grunnprinsippet i norsk avtalerett. Det tredje grunnprinsippet. Hva er de to andre? Jo, det ene er at avtaler skal holdes. Ganske grunnleggende i norsk avtalerett, og for så vidt all internasjonal avtalerett som bygger på romerretten. Og det andre er muntlig like bindende som skriftlig. Men det tredje grunnprinsippet. Hva ligger så i lojalitet? Jo, lojalitet handler om forventning. Det er et forventningsprinsipp, kalles det gjerne. Hva er det tilbyder forventer, eller hva er det valgte leverandør forventer, når en har inngått denne rammeavtalen? Hvilket volym forventer en? Hvilke avrop forventer en? Hvordan forventer en at tildelingene, minikonkurransene, skal være? Det er utgangspunktet for lojalitetsplikten. Og så er det sånn at lojalitetsplikten gjelder i alle livets faser, så det er å huske denne linja som Espen trakk opp innledningsvis, før avtalen er signert, altså under anskaffelsesprosessen, mens anskaffelsesprosessen foregår, og etter kontrakt er signert, før, under og etter. Lojalitetsprinsippet gjelder egentlig i alle fasene. Og så er det jo utgangspunktet er det vi kaller på justbegreppet prekontraktuell lojalitet. Hva betyr det at du er forpliktet eller at du har en lojalitetsplikt før avtalen er signert? Dette kunne en hatt et eget foredrag om, og dette er noen som har skrevet doktoravhandling om. Så jeg skal ikke si veldig mye om det. Men det betyr det er en forventningsavklaring også i fasen før. Dersom du kommer veldig langt i forventningene, så er det en forventning om at dette skal også være utfallet. Dersom du ser avtaleutkast tidlig, så skaper det også noen forventninger om hvordan det endelige avtaleutkastet blir. Og så er jo kanskje det viktigere i vår sammenheng, det er jo den lojalitetsplikten som gjelder underveis i kontraktsperioden. Hvor mange avrop? Hvordan skjer avrop? Hvor stort volym blir det? Hvordan ser avropene ut? Altså, hva er det som faktisk avropes, og hvilke endringer gjørs der? Dette er utgangspunktet. Og så kan en begynne å si, ja, hva betyr lojalitetsplikten da konkret? Vel, det første, det har jo en positiv side, noe en skal gjøre, handlingsplikter, men det har også en negativ side i forhold til forbud. Og det første er egentlig et ganske omstridt tema i anskaffelsesretten, nemlig plikten til å si ifra.
Det jo kjent med at det står i konkurransegrunnlaget at hvis du ser uklarheter, sier fra. Og så det sånn rekke opp hånda, de som noen ganger har sett uklarheter, men ikke sagt ifra, eller har tenkt dette lar jeg bare ligge, vi tar det senere. Det ingen. Ja, Espen. Ja, to stykk. Espen er en til. Jeg tror det litt flere hender, egentlig. Det har vært mange saker om dette i domstolene. Jeg skal ikke trette dere med detaljene der, men det var en sak Veidekke i 2003, Byggholdt-saken i 2012, eller 2008, 2007, unnskyld. Og det var en sak med Mika-saken i 2012, hvor spørsmålet var det at du ikke har sagt ifra som tilbyder, gjør det at det du som har risikoen for uklarheter i konkurransegrunnlaget. Og der Høyesterett ganske tydelig på at det skal mye til for tilbyder har tatt over risikoen for uklarheter i konkurransegrunnlaget. Så utgangspunktet for å gjøre det veldig enkelt, det fortsatt oppdragsgiver som i utgangspunktet, jurister sier alltid i utgangspunktet, det alltid en hovedregel, det finnes alltid unntak, men i utgangspunktet så det oppdragsgiver som har risikoen for konkurransegrunnlaget, og tilbyder som har risikoen for tilbudet. Sånn det fortsatt. Det var litt tvil på et tidspunkt på tidlig 2000-tallet, men nå ble det ryddet opp i denne Mika-saken fra Høyesterett. Plikten til å sørge for at avtalen virker til sitt innhold, det høres jo ganske grunnleggende ut, men dette, går jo, dette er jo veldig relevant for rammeavtaler. Avroper du sånn som du har tenkt? Praktisk eksempel jo IT-anskaffelsesak som jeg sto i nylig i kor. Litt sånn det jeg snakker om, med, du har behov for A, B, C, og så viser det seg at du egentlig har behov for D og E og litt andre ytelser. Hva gjør du da? Og det som skjedde i denne saken her, det var at oppdragsgiver begynte egentlig å bruke rammeavtalen mindre og mindre. Det var veldig lite volym. Det var egentlig litt uklart for leverandøren hva det egentlig har vunnet å inngå denne rammeavtalen. Og så merker han at det skjedde veldig mye utenfor rammeavtalen. Han så at konkurrenten på andre siden av gata hadde veldig mye å gjøre for samme oppdragsgiver. Og da får han dette spørsmålet plikt til aktivt sørge for at kontrakten virker til sitt innhold. Altså at du faktisk avroper det du sier, og der finnes det noen yttergrenser, at du kanskje gjør vesentlige endringer. Hvis det en vesentlig endring, så må du holde deg til kontrakten sånn som man har inngått. Og hvis du har angitt et volym, så må du bruke opp det volymet, eller i hvert fall holde deg til det volymet, og ikke kjøpe utenfor rammeavtalen hvis det det samme. Du kommer litt tilbake igjen til detaljer. Og så ligger det i lojalitetsplikt selvfølgelig en plikt til samarbeid, til medvirkning, og det kan få utslag på veldig mange forskjellige måter i konkurransen. Kommer tilbake igjen til noen eksempler på det. Ta hensyn til medkontrahentens eller tilbyders interesser, eller for så vidt også for tilbyder å ta hensyn til oppdragsgivers interesse. Det er på en måte den positive siden. Og så er det dette med å avstå fra illojale handlinger, avstå fra undergrave kontrakten, avstå fra å gå utenfor kontrakten, hvis det ikke er behov eller hvis det ikke er hjemmel. Det var mye teori. La oss gå litt inn i praksis da. En konkret problemstilling, nemlig eksklusivitet. Er avtalen eksklusiv? Er avtalen kun tildelt, eller er det kun én leverandør som skal kunne levere under denne avtalen? Vel, for å svare på det, så er jo det naturlige det er jo å lese kontrakten. Hva sier kontrakten? Og da skulle en tro at hvis kontrakten sier denne er eksklusiv, ja, da er han eksklusiv. Men, som vi skal se om to minutter, det er ikke nødvendigvis sånn at alle aksepterer at denne avtalen er eksklusiv, betyr at denne avtalen er eksklusiv. Og så er det jo sånn at hvis du tildeler bare én rammeavtale, så er det jo naturlig å tenke at ja, da er han eksklusiv. Men igjen, starte i tolkningen av avtalen, men her kommer nyansen inn, og som vi skal se på en konkret sak. Access Vital, et veldig godt eksempel på hvordan en kommer frem til, eller hvordan en løser spørsmålet om er avtalen eksklusiv eller ikke. Dette gjaldt NAV, som skulle anskaffe noen rollatorer, ganske mange, litt ulike typer, så det var ulike produktklasser. Det var tusenvis av rollatorer som skulle anskaffes, det var for alle rekurrenten egentlig i hele landet. Access Vital, de fikk en rammeavtale på noen av disse produktklassene, ikke alle, men ganske viktige produktklasser. De hadde en forventning, husk igjen, lojalitetsplikt, forventningsinteressen eller forventningsprinsippet. De hadde en forventning om å levere noen tusen rullatorer. Og så var det enkelt av hjelpemiddelsentralene, rekvirentene, som ikke forholdt seg til rammeavtalen, som heller kjøpte utenfor.
Ja, det var fordi de mente at dette behovet, eller de produktene som lå i rammeavtalen, de var ikke helt dekkende for det behovet som Rogaland hadde. Rogaland hadde noen spesielle behov og anså noen rullestoler bedre. Problemstillingen var dette. Er avtalen eksklusiv? Access Vital hadde de inngått en eksklusiv avtale. Eller for å være enda mer presis, hadde de inngått en eksklusiv avtale for noen underproduktklasser, noen bestemte typer rullatorer. Og da sier sier NAV at nei, i utgangspunktet så må man stå fritt til å dekke behovet. Dette er jo klassisk anskaffelsesretorikk, behovet begrunnet. Jeg har et behov her, men det behovet er ikke egentlig så godt nok beskrevet i rammeavtalen, og da må jeg kunne gå utenfor. I tillegg så sa de at ja, NAV sentralt i utgangspunktet bunnet av rammeavtalen, men våre underavdelinger må kunne gå utenfor hvis de ser et behov som jeg ikke har klart å dekke inn i rammeavtalen. Så bestiller en annen en avtalepart. Og så sa de også at ja, det står jo eksklusivitet, det litt vanskelig å komme utenom det, men det ikke eksklusivitet for alt. Det eksklusivitet for noe hvis den lokale NAV-enheten velger å kjøpe denne type rullestoler og velger at denne type rullatorer riktig. Da det eksklusivitet for den underklassen. Sa NAV. Access Vital var selvfølgelig ikke enig i dette, og pekte på avtalen. Men de pekte også på noe ganske opplagt, nemlig at det var totalt et behov på 47 000 rullatorer. Og i deres produktgruppe så var det over 4700 rullatorer. Og merk dere det tallet der, det jo litt interessant, siden vi nå nede i detaljene. Men de leverte 41. De leverte 41 rullatorer, og de hadde en forventning om å levere opp mot 4-5 000. Det jo klart at her det skjedd noe med forventningene underveis, eller forventningene du hadde, og det som faktisk var utfallet. Kan jeg si det spørsmålet? Ja. Du skriver at begrenset eksplis... Jeg kommer fra Rødekors. Nettopp. Så dette her typisk Rødekors-problematikk, for vi jo 400 lokalforeninger og alle som egen juridiske enheter. Så vi kan ikke bestemme og pålegge de å gjøre noe. Og dette her jo typisk matalgen og relevant for oss. Og det begrenset eksklusivitet en juridisk som ikke finnes. Hva løsningen da? Fordi vi kan jo ikke gå inn i en avtale hvor vi forplikter noen juridiske enheter som vi ikke bestemmer over 100%. Kan vi gå inn i en intensjonsavtale. Hva gjør man i de situasjonene? Igjen, hvis vi går tilbake til utgangspunktet, så lojalitet, forventningsavklaring, kommunisere hva vi faktisk vil ha, beskrive tydelig Røde Kors, flere enheter, er ikke mulig for oss å forplikte oss eksklusivt. Så det første poenget vil jo si, det jo dette, unngå å bruke eksklusivitet i selve avtalen som begge parter signerer. Du sier ikke denne avtalen er eksklusiv, tvert imot så sier du denne avtalen er ikke eksklusiv, Røde Kors har et behov. Som ikke kan gis nødvendigvis til en bestemt aktør, men dette vil være rammene, dette er behovet, dette vil være rammene for tildeling, om det skal være minikonkurranse eller hvordan det skal være. Men det er viktig å beskrive det riktig og kommunisere det riktig. Vi bruker jo på ordet eksklusivitet, men det vi faktisk har som standard er at vi sier at vi på, som den samfunnsaktøren vi er, så kan vi på ingen måte garantere på volum under noen omstandigheter. Det jeg veldig tydelig på. Holder det? Nei, nå har jo EU-domstolen, og det kommer vi tilbake til, men sagt at du skal angi et volum. Og så er det klart at hvis det er umulig, så er det umulig. Men i utgangspunktet så har oppdragsgiver en plikt til å strekke seg ganske langt for å definere et forventet volum. Men det skal vi komme tilbake til, for det er et veldig interessant spørsmål. Denne lagmannsrettsdommen er ganske lang. Borgerting sier ganske mye når de resonerer om, ja, var dette en eksklusiv avtale? Access Vital, skulle de levere 5 000 eller skulle de levere 40? De starter i ordlyden igjen, Røde Kors. Skriv en ordlyd som passer til det du faktisk trenger. Og så sier de at det avgjørende er intensjonen, altså hva står i konkurransegrunnlaget og rammeavtalen. Hvor klart er intensjonen, hvor klart er behovet beskrevet? Hvis en beskriver veldig tydelig at vi har 300 enheter, de enhetene vil kunne ha varierende behov, vi vet ikke akkurat hvilket volym, og vi kan ikke tildele nødvendigvis alt volumet på forhånd til en bestemt aktør, da det noe litt annet enn det som var tilfellet her.
I tillegg til det som sto i avtalen, og det også litt viktig, så de på konsistens og sammenheng I det som den faktisk gjør. Altså handlinger som oppdragsgiver gjør, skaper forventninger. Den hadde gjort her. En hadde en tidligere konkurranse hvor det var parallelle rammeavtaler, og så gjorde en endring og inngikk kun én rammeavtale. Det lagmannsretten sier da, når du gjør den endringen fra I 2010 å ha fire rammeavtaler til å ha én, så skaper den forventning om at det nå ikke skal være fire der, det skal være én. Det jo ganske logisk egentlig å følge, men igjen, det liksom handlingene du gjør I konkurransen. Samme med måten du tildeler parallelle rammeavtaler på. Hvis det var sånn at det lagmannsretten sier da, hvis vi skal følge tankegangen til NAV helt ut I denne saken, og det virkelig var sånn at dere skulle ikke ha en eksklusiv avtale, men tildele parallelle avtaler, eller I hvert fall ha flere leverandører som konkurrerte om den aktuelle rullatorleveransen, ja, da burde dere jo egentlig fulgt reglene for minikonkurranser eller for avrop. Det har dere heller ikke gjort. Så her det på en måte hverken barken eller ven. Og så var det måten dette var definert på I konkurransen. En ting var at han hadde sagt at det var eksklusivt. En annen ting var at han hadde lagt opp til rullatorklasse A, B, C, D, E, og at det skulle være én avtale med hver. Hele systemet gir jo et inntrykk av at dette en eksklusiv avtale. Det var hovedpunktene, og konklusjonen ble at samlet sett, etter en samlet tolkning, så var dette en eksklusiv avtale. Det var vanskelig å følge NAV på at dette ikke skulle være en eksklusiv avtale, og da ble konsekvensen også erstatning. Og det klart at når du har en forventning om 5000 enheter, og du får 40, så blir erstatningen ganske høy også, I dette tilfellet her, 2,5 millioner. Så det viser viktigheten av å være tydelig I konkurransegrunnlaget, og ikke minst være tydelig I alle handlinger. Alt du gjør kommuniserer, alt du gjør skaper en forventning, og den forventningen det viktig å være tydelig med. Så skal vi se på en annen sak, også om eksklusivitet, for dette et veldig praktisk problem som ofte kommer opp. Dette var også NAV, litt tilfeldig at det var NAV, men det var funksjonsteknikksaken, en ny sak fra lagmannsretten. Det var krav om erstatning for økonomisk tap. I denne saken her så skulle en inngå en rammeavtale. En skulle inngå en rammeavtale om levering til NAV, og det var da levering av ja, utgangspunktet, nå husker jeg ikke akkurat hva det var levering av Men utgangspunktet var I hvert fall at funksjonsteknikk anførte at denne rammeavtalen den var sagt opp før tiden. Det var levering av noen produkter. Den var sagt opp I år 3, 4 måneder før utløpet av år 3. Det var egentlig en 4-årsavtale, men det var 2+1+1 år. Opsjonen på det tredje året var brukt, og så nærmer han seg utløpet av det tredje året, og så sa bare NAV opp avtalen. Så funksjonsteknikk som skulle levere dette utstyret, De klaget, fikk ikke medhold, og de krevde erstatning for økonomisk tap. Og da var problemstillingen, hadde oppdragsgiver NAV I dette tilfellet her rett til å si opp avtalen? Og hadde de, når de sa opp avtalen, inngått en lovlig ny rammeavtale, eller var det en ulovlig direkteanskaffelse? Funksjonsteknikk sa at oppsigelsen den var ikke gjennom. Dette skulle være en 2+1+1 avtale, så I hvert fall I år 3 så måtte du følge avtalen. Opsjonen var jo utøvd. Du kan ikke bare gå fra avtalen 4 måneder før slutt. Og den nye avtalen som de hadde inngått med ETAC på baksiden, den var ulovlig. NAV sa at det var en ubetinget oppsigelsesadgang. Det var en løpende kontrakt, kunne si opp noe som helst. Og de var ikke fornøyd. Og så det sånn lite sånn praktisk innspill til oppdragsgiver I salen. Hvis en ikke fornøyd med leverandøren, kanskje bruk et litt mindre arkaisk språk, litt mer konkret språk, enn at en ikke var fornøyd med deres merkantile praksis. Men det var da det de sa til domstolen. Den merkantile praksisen til funksjonsteknikk var ikke så bra. Derfor inngikk en ny avtale med ETAC. Det sto heller ingenting I kontrakten om varsling. Og der kom vi igjen tilbake til denne lojalitetsplikten. For vi husker at lojalitetsplikten var ulovfestet. Følger den etablert sannhet. Du skal alltid opptre lojalt. Ta tilbørlig hensyn til den andre parts interesser.
kommunisere og meddele det som du tror er relevant. I dette tilfellet her så stod det ingenting i kontrakten om varsling. Da sier NAV at da gjelder heller ingenting om varsling. Det som domstolen sier, lagmannsretten sier, det er egentlig, eller det som er viktig her før vi går videre, det var at rammeavtalen sa ingenting om den mengden tjenester som den skulle ha i avtaleperioden. Og i tillegg så lå det et forbehold om at Stortinget måtte bevilge nok midler. Det er på en måte to helt bærende premisser i NAV sin argumentasjon. De hadde tatt forbehold om at de visste ikke hvor mye, og i tillegg så var de avhengige av å få penger. De satt ikke på pengesekken. Det som lagmannsretten sier, og dette går rett tilbake til lojalitetsplikten, for det de sier er at ja, hvis du ikke kan si noe om volym, hvis det er usikkert volym, og hvis du tar forbehold om bevilgninger, ja, da bør du i hvert fall være god i kommunikasjonen underveis. Det er tvert imot, det forsterker kommunikasjonsplikten eller meddelelsesplikten underveis. Det svekker ikke meddelelsesplikten. Du må si fra om forhold som du må skjønne er viktig for leverandøren. Og så et poeng mellom linjene i denne saken her, at den kontrakten var veldig viktig for funksjonsteknikk. Dette utgjorde over 50% av omsetningen til selskapet, så at det kan jo ha medvirket til at det nå har en litt strengere lojalitetsplikt. Dette var noe NAV visste. En stor kontrakt, tjenestekontrakt til funksjonsteknikk, hvor det var usikkert volym, kunne bli ganske stort volym, men det kunne også bli ganske lite, og hvor endringer skjer underveis, avhengig av bevilgningene. Men igjen, kommunikasjon er liksom det sentrale her. En har en kommunikasjonsplikt, selv om det ikke står i kontrakten. Og så tenker jeg å si litt om oppfølging av rammeavtalen. Hvordan skal det følges opp under kontraktsperioden? Utgangspunktet er jo at en har en plikt til å følge opp sånn som avtalen er inngått, og brudd på rammeavtalen må forfølges, og dette er viktig. Det finnes en del saker om dette, hvor en som oppdragsgiver ikke alltid har fulgt opp brudd på kontrakten. Og her sier KOFA noe veldig viktig, nemlig at et brudd eller manglende håndhevelse er egentlig det samme som en vesentlig endring. Altså hvis du har ta Espen sitt eksempel fra i stedet. Hvis du har en leveringsgrad i et grossistanbud for legemidler, hvis du har en leveringsgrad på 97,5%, som jo er veldig høyt, gitt at det skjer endringer internasjonalt, og at det egentlig er aktører som er avhengige back-to-back av leverandører internasjonalt. Hvis du har en leveringsgrad på 97,5%, og du velger ikke å håndheve den, du har en leverandør som konsekvent ligger på 2, 3, 4, 95, altså under leveringsgraden som avtalt, så er den manglende håndhevelsen, det er egentlig en endring av kontrakten. Du har jo egentlig akseptert å endre leveringsgraden til en mindre leveringsgrad. Så det å ikke gjøre noe, det også er en handling som kan være i strid med lojalitetsplikten. Og så nevnte vi innledningsvis dette, særlig med endring og avkortning av rammeavtalen, og særlig da innenfor IT-bransjen, for det er noe vi ser ofte, at en får et litt annet behov enn det en forutså når en inngikk rammeavtalen. Og særlig rammeavtaler som er lange, 4, 5, 6 år, så vil jo dette behovet kunne endre seg underveis. Og da er jo det sentrale spørsmålet, er dette noe som var innenfor scope eller innenfor området i den opprinnelige kontrakten, eller er dette noe som vi kan gå ut med på en ny anbudskonkurranse? Og hvis vi går tilbake igjen til lojalitetsplikten igjen, husker på den, så er det sentrale, det er igjen kommunikasjon. Hvilke forventninger har den andre parten? Hvis du som oppdragsgiver ser at dette er på vei et litt annet sted enn der vi trodde vi var i 2017 når vi inngikk kontrakten, ja, så kommuniser det til leverandørene. Da er rådet, snakk med leverandørene, si at, eller leverandøren, hvis du gjerne, du har gjerne kanskje bare en, snakk med leverandøren og si at vi ser at den funksjonaliteten som er beskrevet i rammeavtalen er en litt annen enn det behovet som er ute hos våre brukere. Derfor så ser vi behov for å inngå en ny kontrakt eller en ny anskaffelse, og konkurranseutsette en ny kontrakt. Hva synes du om det? Du vil selvfølgelig bli invitert til å være med. Har du noen oppfatninger om det? Det som gjerne er kompleksiteten her, er jo selvfølgelig spenningsforholdet mellom at leverandøren har gjort en del investeringer i det utstyret som allerede er, software eller hardware,
og leverandøren har en forventning om en avkastning for å regne hjem de investeringene som gjort. I tillegg så ligger det jo gjerne i oppdragsgivers kommunikasjon, jeg vil ha noe litt annet, at den kanskje vil ha en helt annen løsning, og da ligger kanskje andre leverandører bedre an. Men uansett, kommunikasjon det viktige her. Det et mulighetsrom til å endre, og selvfølgelig så det rammeavtalen som definerer rammene, logisk nok, for hva som kjøpt inn, og hvis du utenfor de rammene, så kan du inngå en ny kontrakt, men lojalitet, husk lojalitet. Så et særlig tema innenfor rammeavtaler, det jo varighet. Hvor langvarig kan disse avtalene være? Og da kunne vi gjort dette veldig enkelt og sagt ja. Svaret på det fire år og stoppet det. Fire år maksimal varighet innenfor de vanlige anskaffelsesreglene. Og så har den åtte år en lengre periode innenfor forsyningssektoren. Og det vi skal se, for dette henger sammen, det vi skal se at hovedregelen fire år eller åtte år, men unntak hvor det foreligger særlige forhold, og så har den en opplysning av hva det for eksempel kan være, hvor formålet tilsi at den lengre, ja, det jo et ganske vidt unntak, hvor investeringskostnadene tilsi at det lengre, ja, det jo det som forklarer hvorfor forsyningssektoren har 8 år og 24, fordi investeringer i strømnett, investeringer i kanskje fjernvarmeanlegg eller havneanlegg eller forsyningsaktivitet, gjerne har en lengre avskrivningstid enn investeringer i løpende vare- og tjenestanskaffelser. Og det tredje, brukerens behov. Så formål, investering og behov, alle tre kan egentlig gjøre unntak fra rammeavtalens varighet. Så hvis den skal være litt spissformulert, så kan den egentlig si at hovedreglene kanskje det motsatte, fordi unntaket så stort her. Den var veldig kort her, Svend Ørje. Jeg fikk et spørsmål til pausen her. Det en åtte rammeavtale uten indeksjustering. Noen som er interessert til å inngå en sånn avtale? Håper å si det, ikke sant? Og da, det altså noe man skal tenke på. Avtalens varighet, investeringskostnadene, faktisk skaper en merverdi for begge parter. For alternativet, hvis det en fastpris over 8 år, så det faktisk ofte ikke interessant. Det er avhengig av risikofordeling i kontrakt, selvfølgelig. Fastpris pluss uten valutasikring, så kan det bli utfordret. Rammeavtalens lengde, KOFA, det har vært en del KOFA-saker om dette også, fordi en har forsøkt å utfordre det handlingsrommet, og det som gjerne spørsmålet i praksis, det jo denne investeringen, har den en så lang avskrivningstid at du kan forsvare en 10-årskontrakt? Ja, i en infrastrukturkontrakt så kan du jo gjerne det, da forsyningssektoren 8 år, men hva da med en vareanskaffelse i vareanskaffelse, så vil det ofte gjennomgående være vanskeligere å forklare det med investering, men det kan kanskje forklares i brukerens behov. Og så får en ofte et vanskelig spørsmål, og det at oppdragsgiver sier ja, jeg trenger en lengre avtale fordi det billigere. Rent økonomisk så kan en jo tenke at jo større avtale, jo billigere blir det, volymrabatt, og dette vil leverandøren regne hjem, og han vil på en måte ta ned den totalkostnaden fordi en har besparelse ved å levere. For vareanskaffelser så kan jo det være veldig relevant. For tjenestanskaffelser så tenker jeg at det unntaket vanskelig å bruke, nettopp fordi ja, du får kanskje en volymrabatt i begynnelsen, men tjenestespektret og leverandørmarkedet endrer seg i mellomtiden. Så det som var billig i 2017 når du inngikk en 8-årskontrakt, kanskje ikke det som billigst i 2025 eller 2022 når denne kontrakten har løpt en del år. KOFA-uttalelsen her, rettskilden overfor, viser at avtaleperioden utover 4 år kan være tillatt, der anskaffelsen krever betydelige investeringer. Sier egentlig bare det som står i ordlyden, men det viser at det finnes en ganske mange saker på at dette et strukket begrep. Og så oppstår jo ofte spørsmålet, hva da med avrop etter 4-årsperioden? Og der utgangspunktet at den egentlig en ulovlig direkteanskaffelse. Rammeavtalen opphørt, 4 år har gått, men så ser en jo gjerne, og dette en problemstilling eller en praktisk observasjon fra vår side i hvert fall, at det veldig ofte ganske lange mellomperioder mellom anskaffelsene, altså fra kontrakten egentlig slutt, til ny kontraktsperiode startet opp, og til ny anskaffelse gjennomført.
Og det kan selvfølgelig skyldes praktiske årsaker, at det tar tid og så videre, men dette kunne en jo kanskje planlagt for i litt større grad. Det et spørsmål i hvert fall. Men ser at domstolen liksom tilbakeholdende, eventuelt at leverandøren tilbakeholdende med å utfordre dette som ulovlige direktanskaffelser. Det en kanskje litt spissformulert og kanskje min egen oppfatning, men det, min oppfatning i hvert fall at det en tolerert mellomperiode mellom utløp av kontrakt og ny kontrakt i norsk praksis. Jeg tror du enig i det, Espen? Ja. Utgangspunktet jo de fire årene hvis det innenfor klassisk sektor, og åtte år hvis det innenfor forsyningssektoren, men igjen, her det litt sånn behovet begrunnet, som vi så, altså unntaket kanskje større enn hovedregelen, så det kommer an på type software, det kommer an på hvordan skal det integreres mot hardwareen, eller hvordan skal det integreres mot løsningen som oppdragsgiver har. I det hele tatt, det litt, det blir jo veldig konkret vurdering av akkurat i det tilfellet hvor sterkt behovet for å ha den softwaren over lengre tid. Og så ville jeg vært litt skeptisk, som jeg sa, til akkurat å bruke kostnader som begrunnelse for en kontraktsperiode. Hvis du kan bruke teknisk beskrivelse, eller hvis du kan bruke software i seg selv som begrunnelse, så det et større handlingsrom. Leverandøren, kunden, altså, leverandøren har avskrevet leveransen sin, ikke sant? Og hvis det ikke ligger ytterligere opsjoner i forhold til fornyelse av lisenser og den type ting i avtalene, så man etter omstendighetene, så jeg ikke sier det akkurat der, men på forpliktet til å gå ut i ny konkurranse. Ofte så ligger det også i lisensavtalene, ikke garanti og annet, at man kan bruke et bestemt utslag. Så jeg har vanskelig å si liksom akkurat på det tidspunktet, men det jo en helhetsføring, avskrivningstid, og hvis leverandøren får en merverdi på dette, det man har forpliktet til det, å skape konkurranse til leverandørmarked, og hvis den konkurransen blir forpurret på grunn av at den ene leverandøren får for lange kontrakter, og går utover hva normale avskrivningsregler tilser, så man i grenseland i forhold til å ha en ulovlig direktanskapelse og arbeid på med leverandøren. Som du sier, kunde har investert for å få dette på plass og lage, ikke sant? Så det blir en kombinasjon av flere hensyn, men på et tidspunkt så faller hammeren. Du kan ikke bare... Nei, det jo lyst til å si det. Det konsekvens er totalt helhetsflere. For også sagt, en utgangspunkt er at selvfølgelig på et tidspunkt er det. Men det noen flere ulike momenter da, som skal vurderes. Det skal nok en del til å strekke det ut over fire år, men ja, jeg tror tiden løper litt fra, så jeg tror vi gjør dette veldig raskt. Avrop vil bare nevne, det finnes, som dere vet, tre måter å gjøre det på. Det ene etter faste regler som fastlagt allerede i konkurransegrunnlaget, og det andre etter minikonkurranser, og det tredje en kombinasjon. Og der tror jeg egentlig, jeg lar det være med bare å si det nå, så kan jeg heller dere få presentasjonen etterpå.
Da tror jeg at vi skal gå over til siste tema og, og gi ordet til min nye kollega, Kristine. Ja, Kristine. Jeg hadde en rammeavtale i Bruksopp. Det det du skal svare på. Ja, jeg tror du bare svarte litt på meg på det. Har jeg? Da får du angi de premissene jeg har svart hver enkelt. Med dere I dag om en dom som jeg synes ganske interessant. Og litt av grunnen til det nok fordi at jeg har erfaring fra anbudsprosesser på oppdragsgiversiden. Så denne dommen her, den mener jeg da kan komme til å få stor praktisk betydning I anskaffelsesprosesser fremover. Dommen det gjelder heter ATE Marcas, saksforholdet fra Italia. Den gikk gjennom hele det italienske rettssystemet. Og så handlet den I EU-domstolen, og EU-domstolen avsa dom I årsskiftet 2018-2019. Saksforholdet I dommen, det var at vi hadde en rammeavtale, og så hadde den en opsjon for utvidelse, slik at flere oppdragsgivere kunne koble seg på og gjøre avrop. Og de kunne I prinsippet gjøre helt ubegrenset mengde med avrop. Det var ikke definert noe sånn volumestimat, eller såkalt mengdeangivelse. Og det førte da til problemer, for det at da ble det et spørsmål om det at disse her andre oppdragsgiverne koblet seg på og gjorde denne ubegrensede mengden med avrop, var det I strid med regelverket I form av at det var en ulovlig direkte anskaffelse. Så da var det flere spørsmål som havnet på bordet hos EU-domstolen, flere mindre avklaringer, men de to mest sentrale spørsmålene, det var jo da for det første, kan nye leverandører eller oppdragsgivere tiltre underveis I avtaleperioden etter at en rammeavtale signert? Og det andre spørsmålet, det var da slike mengdeangivelser, eller volumestimater som man ofte kaller det, det nødvendig å innta I rammeavtalen? Og I så fall, hvor bindende slike estimater? Så det korte svaret på dette da, at domstolen de avklarte følgende på disse to problemstillingene. For det første at nye leverandører, de kan ikke tiltre etter en rammeavtale signert. Og alle oppdragsgivere som skal koble seg på ettertid og gjøre avrop, de kan kun gjøre det hvis de har vært identifisert på forhånd I anskaffelsesdokumentene. Så så langt jo ikke gjerne så veldig oppsiktsvekkende det som EU-domstolen kommer med. Det som gjerne var litt mer oppsiktsvekkende, var jo det de svarte på den andre problemstillingen som gjaldt mengdeangivelser. For det første sa de jo at mengdeangivelser og volumestimater, det må inntas uansett. Men så sa de da at når angitt mengdeberegning nådd, så kan man ikke fortsette å gjøre avrop på rammeavtalen. Og det leder jo da til det store spørsmålet, kan man bruke opp en rammeavtale? Så svaret jo da ja, ifølge EU-domstolen. De går jo inn og sier da uttrykkelig, at man kan ikke gjøre flere avrop på en rammeavtale når det maksimale volumet som angitt I anskaffelsesdokumentene nådd. Og så har jeg tatt med et lite sitat da, bare for å vise dere hvor tydelig EU-domstolen her. Så dette sitat fra premiss 61 I den danske oversettelsen av rammen, der de sier da at når denne grensen nå, altså den rette volumestimatet, så vil den pågjeldende avtale ha uttømt sine virkninger. Så jeg synes at du kan få det stort tydeligere enn det. Og da vil jo konsekvensen om å fortsette å gjøre avrop på sikt etter at denne grensen nådd, det vil jo da være at oppdragsgiver utfører en ulovlig direkte anskaffelse. Og det jo noe som de færreste oppdragsgivere vil ha på seg. Grunnen til at dette her så spennende da, det jo litt fordi at det på mange måter rukker med oppdragsgivers tradisjonelle forståelse da, på dette punktet. Jeg kan jo bare trekke inn mine egne erfaringer da, på oppdragsgiversiden. Og der var det sånn at når vi skulle angi volumestimater eller mengdeangivelser, så prøvde vi selvfølgelig å få til et mest mulig nøyaktig estimat og stakk oss mot det. Men det var ikke sånn at vi anså det som dødforpliktende at bordet fanget da.
og vi anså det heller mer som en slags veiledning for leverandøren, kan vi si. Men det var absolutt viktig å treffe med den beregningen, fordi at det vil jo ha innvirkning på hvilke priser leverandøren tilbyr. Og ikke minst er det viktig for leverandøren å ha fått beregnet. De må jo vite, har de overhovedet kapasitet til å kunne levere dette omfanget, altså til å inngå en slik avtale. Og hvis de har kapasitet til det, så må jo de ha en forståelse om hvilke ressurser de må trekke på eller eventuelt mobilisere da, for å kunne levere dette omfanget opp mot de spesifikke leveringsbetingelsene. Og jeg opplevde jo da på oppdragsgiversiden at hvis man fant ut i ettertid at ok, så var behovet noe større enn antatt, så var ikke det noe stort problem. Og jeg opplevde også at de leverandørene som jeg hadde inngått avtale med heller ikke anså det som et stort problem. Dette fordi at, ok, da tenkte man at hvis vi bare utfyller litt her, så får oppdragsgiver dekket behovet sitt. Det jo veldig viktig. Og leverandøren får gjerne solgt litt ekstra, for litt ekstra fortjeneste. Og man slipper, ikke minst da, å gå veien om en ny utlysning. Så, men nå da, med denne EU-domstolens dom, så er det slik at man kan ikke fortsette å gjøre avrop når denne her maksimale grensen er nådd. Og det gjør jo for eksempel at noe så banalt som at en rammeavtale som ment til vare i 4 år, plutselig så kan du se på at den er oppbrukt etter 2 år. Så, og dette gir jo da utfordringer, og spesielt på oppdragsgiversiden når det gjelder beregning av volumet, hvor mye man skal anskaffe og gjøre avrop på. For det er jo sånn at oppdragsgivere, de har jo ikke en krystallkule de kan se inn i, og spesielt i situasjonen der det flere oppdragsgivere skal koble seg på via opsjoner og gjøre avrop, så må man jo også inkludere det i det totale estimatet. Og det er jo heller ikke en ukjent situasjon at for eksempel det første gangen visste varer skal inntas på en rammeavtale, enten fordi at det er et nyoppstått behov, eller fordi at det har vært anskaffet litt her og der forskjellige steder i organisasjonen. Ja, så helt avslutningsvis da, så kan man jo stille spørsmålet, hvordan kan man implementere denne begrensningen? Altså, hvordan kan markedet, det være seg både oppdragsgiver og leverandør, hvordan kan de på best mulig forholde seg til denne begrensningen? Altså, det er jo ikke sånn at man står helt uten noen valg. Vår resten av kandidater har jo vært litt inne på ulike mekanismer som man kan bruke for å tilpasse, sant? Altså, dette her med at man kan gjøre endringer og visse utvidelser som ikke anses som vesentlige. Og det kan også i noen tilfeller være en smal adgang til å gjøre direkteanskaffelser, for eksempel på grunn av uforsette forhold. Men det er jo litt sånn, hvordan skal man forholde seg til dette? Må oppdragsgiver for fremtiden bare ta ekstra godt i, og ja, leverandørene viser seg deretter? Ta gjerne imot innstiller. Nei, det derfor ansatt. Altså, utgangspunktet er jo at dette er et superpraktisk problemstilling. Og i den sammenheng så tenker jeg at oppdragsgiver har en forpliktelse til å angi et estimat. Og det estimatet, det skal jo være lojal mot et leverandørmarked. Det man ser er altså at det tas veldig godt i dag for å få lave enhetskostnader, ikke sant? Og så kjøpes ikke så mye likevel. Så det beste estimatet er vel de siste årene man har hatt, da, ikke sant? Og så får man legge på noe ekstra. Det man også har spekulert i, er jo at man da i større grad har altså range da, på volum. Altså innenfor et visst volum. Så det skal bli spennende å se hvordan dette leverandørmarkedet og oppdragsgivermarkedet tar imot dette. Men sånn som reglene er blitt, så er det basically diametralt imot det normale har vært. Nå kan faktisk leverandøravtalen løpe ut før det har gått 4 år, fordi at man faktisk har brukt opp det volumet som ligger i avtalen. Åpenbart et spørsmål til det. Jeg tenkte, er det sånn som gjelder alle? Vi er litt på overtid, så jeg skal bare komme opp etterpå. Før vi avslutter, så vil jeg bare minne om at vi har
det siste forumet 22. november. Her, da går vi normalt gjennom praksis fra siste år, som relevant for anskaffelser. Samtidig så ser vi også at de tilbakemeldingene som det gir i Questback-undersøkelsene våre, tilbakemeldingsskjemaene våre, at det mange ting som rører seg. Så det godt mulig vi kan dele opp den gjennomgangen og ta liksom bare highlights fra restpraksis i stedet for å bare gå gjennom sak for sak for sak for sak. Og så tar vi et konkret tema i tillegg. De spørsmålene dere hadde, vil du ta de her etterpå, eller vil du ta de i plenum? Det vil jo være konsekvensene, at man tar inn de forbeholdene. I hvert fall så må man være tydelig på at dette er et høyt antall. Er dere enig med sånn der? Jeg tenker på at hvis det en rammeavtale som er inngått, og så skjer det et eller annet med at du kan ha inngått en avtale med tre leverandører, og så skjer det noe med forholdet til en av leverandørene i perioden, kan man da typisk en konkurs, og det kommer inn en ny leverandør i avtalen, eller at man kan da fordele altså, hvis du har inngått en avtale med tre leverandører, kan vi ta det her etterpå. Det litt innovativt for alle. Svaret at da dødsrum går over tiden på fredag formiddag. Det ene at familien står og krabber på utsiden og skal til fjes. Det flere spørsmål? Inge? Du, 22. november, da ses vi igjen, det kommer en sånn save the date. Kom med tilbakemeldinger på disse questbatchene om tema, og ikke minst også vi opplever at påmeldingene det kommer ekstremt raskt. Det blir fullt, og hvis det blir stående på venteliste, ta en telefon da.